Velkommen til Jens for Land. Nå er hele byggetrinnet ferdigstilt og innflytningsklart. Bli med opp og se på leiligheten. Her får du romslige, toppmoderne leiligheter med store vindusflater, enstavs laminat, det er listefritt, vi har bad som har flotte fliser på gulv og vegg, og kjøkken i lyse, moderne farger og med integrerte hvite baner. Hvis du er interessert i en hyggelig og uforpliktende boligprat, klikk på annonsen og ta kontakt med oss i dag.